Der var du klar for en ny kveld fra Visjon Norge. Veldig kjekt at du følger med oss. Vi skal ha en veldig kjekk kveld, fordi at vi skal møte en del stykker. Noen er gjennom telefon og hjelpemidler på den måten. Andre midt her i sofaen, som du skal få se etter hvert. Torgeir Mevestøl er her, sammen med noen av sine som han spiller i lag med. Kristoffer Skjærsland og da Karin Solid Aarbakk. De har allerede kommet hit til Visjon og skal synge for oss her i kveld. Det gleder vi oss til. Midt oppi dette her, Anna Marianne Aase skal snakke litt om fadderbarna. Og da Ivar Kolstad skal jeg prate en del med. Han er også forresten med på Callsenter helt fra starten av. Så vi setter over til David, som også er klar derifra. Ja, han elsker oss, vår mester, og det er det de synger om. Hvordan han har omsorg i alle situasjoner. Vi skal dele et Guds ord sammen før vi går videre i sendinga, og da har jeg er faktisk i åpenbaringen. Og jeg vil at du skal skjønne og se og høre akkurat nå at vår Herre han står for døren og banker. Og det skal jeg lese da i vers 20 i kapittel 3 i åpenbaringen, Johannes åpenbaring. Se, jeg står for døren og banker, om noen hører. Min røst åpner døren, da vil jeg gå inn til ham og holde måltid med ham. Og han med meg, den som seirer, han vil jeg gi å sitte med meg på min trone, slik at jeg også har seiret og satt meg med min far på hans trone. Den som har øret, han hører hva ånden sier til menigheten. Dette er et lite knippe av setninger som blir sagt midt inne i en tale, som er ganske alvorlig, for det handler egentlig så handler historien om de mulighetene vi ikke har brukt. Så budskapet er til menigheten i Laodikea, som det står, jeg vet om dine gjerninger, at du verken er kald eller varm. Om du enda var kald eller varm, unnskyld. Derfor, fordi du er lunken og hverken kald eller varm, vil jeg spy deg ut av min munn. Fordi du sier jeg er rik og har overflod og har ikke behov for noe, og ikke vet at du er elendig, ynkelig, fattig, blind og naken, så råder jeg deg til å kjøpe gull. Ja, nei. Gull renset i ild, så du kan bli rik. Hvite klær, så du kan få være påkledd, så din nakenhetsskam ikke skal bli avslørt, og øynsalve til å salve øynene dine med. Så du kan se alle dem jeg elsker, dem refser og tukter jeg, vær derfor nidkjær, omvend dere. Og så kommer det da, se, jeg står for døren og banker. Og jeg tenker det, uansett situasjonen vi befinner oss i dette livet, om vi har rotet oss bort i det ene eller andre, så finnes det nåde dersom vi omvender oss og gjør de første gjerningene om igjen. Han sier det en annen plass. Tenk at han gir oss ikke opp, men han sier, se, jeg står og banker. Banker på døra di. Du har vært i din situasjon opptatt med det og det, og du har blitt kjørt helt over sidelinja, og faktisk du har konsentrert deg om helt andre ting enn det du vet du skulle vært. Eller til deg som ikke er en kristen og ikke har på en måte vil tro på Gud eller noen ting, prøvd å rømme unna. Han banker på døra di også. Det står så fint at han er oss nær. Og du ser den ikke, vet du. Men han er der ved den hellige ånd. Så du kan ikke rømme unna. Hadde vi vært små barn, så hadde vi sagt, ada bada. Men det gjør vi ikke. Det er sånn, takk og lov, vi kan ikke rømme unna. Han er nær oss. Så da kan du tenke deg hvor lett det egentlig kan være for deg å bli en frelst. For deg å komme tilbake på tross av.
fordi han er nær ved sin gode hellige ånd. Og det er igjennom ånden at Jesus vil komme til å gjøre sin gjerning i livet ditt, helbrede og gjenopprette livet ditt. Det er heldig. Han står og banker. Han har ikke gitt seg noe. Hva skal du gjøre med det? Jeg skrev en sang en gang som ikke har gitt ut. Når en banker, skriver jeg i sangen, så er det uhøflig å ikke si «Vær så god, kom inn». Ikke åpne døra. Og egentlig så er det sant. Han som er den rikeste, den flotteste, han som vil deg egentlig bare vel og løfte deg ut og inn i noe som er større enn deg selv, han står og banker på. Halleluja. Han banker på døra di. Jeg selv hadde en veldig spesiell opplevelse da jeg var ganske ung. Rundt 18-19 år, kanskje jeg var 17. 17 tror jeg drev og hogg tømmer. Og vi jobbet i skaven. Jeg kjørte tømmer med en sånn jordbrukstraktor med halvbelte på. Og så hadde jeg da fått besøk da. Jeg og onkelen min, vi lå da på et tømmerhytte langt, langt bort i skavene i nærheten av Skien. Og det som skjer er at de kommer på en fredagskveld borte hos oss for å tok med seg noen kasse øl som vi hadde på den tiden. Så det ble jo noen... Vi fortalte jo det på fredagskvelden, så vi skulle jo gå over på lørdagen og hente noe mer. Det som skjer er at min bror, tvillingbroren, sitter på toppen av traktoren når vi kjører over isen. Og det var jo kommet så mye nysnø. Og da er det flott, vet du. Alt er hvitt og ser fint ut. Vi lå der og bølget bortover på isen og kom opp på land, så ser ikke jeg de humplene som er der. Når jeg girer i høyre med den der gamle traktoren, da, som bare stuva sånn, så går han ned i et høl der, og så ser jeg broren min gå rett imellom forhjulet og belte, og jeg kjører midt oppe på magen på henne, og blir stående der med det store hjulet, før jeg da i panikk fikk satt ned revers og rygget av igjen. Og da er det at jeg... I min nød og fortvilelse, og jeg vet ikke hva. Jeg springer i hvert fall på skaven. Og så roper jeg, Jesus eller Gud, er du til? Så la meg ikke ha drept broren min. Jeg tror jeg hadde springet rundt et par kilometer, da jeg på en måte bare øynet et håp langt der. Det er som et lite lys som bare dukker frem i det jeg begynner å nevne Jesus navnet. Og så springer jeg ned, og da er onkelen min og han andre kameraten, som egentlig var sjåfør, ikke på traktoren, men i bilen, de hadde dratt den opp av den lille snøen som var. Og da kommer han til seg selv der sånn, og han sier at hvis ikke det kommer noe mer blod ut, og jeg hoster opp noe eller noe sånt, så bare fortsetter vi festen. Og for å si det mildt, vi fortsatte festen, det ble aldri noe mer. Men broren min kan fortelle, alt ble knust, forteller han. Alt ble knust da dette skjedde. Men så våkner han til livet altså, og så sier han disse ordene, og vi fortsetter festen, som om ingenting var skjedd. Han hadde vondt i magen noen dager. Du kan tenke deg, bare vekta av beltet var nok for å drepe den. Men jeg sto midt oppå med det store hjulet. Da skjønner jeg at Gud har gjort et under. Vet du hvor vanskelig det var? Som hvor mye jeg drakk senere, så visste jeg at han sto for døren og banket på. Så fra jeg var 19 år og da frem til 27 år som jeg ble frelst på en fullvest, så har han banket på døra mi i forskjellige situasjoner og reddet meg, reddet brødrene mine og andre rundt meg. Mirakeløst ennå vil ikke jeg ta imot før denne kvelden. Hvor jeg en sa at jeg kunne få noe sterkere enn hjembrente apparatet. Det var ikke det hjembrente, men... Da valgte jeg å ta imot Jesus, og vet du hva som skjer? Han gjenopprettet livet mitt. Jeg hadde ikke bare vært lunken.
Jeg hadde ikke bare vært kald, jeg hadde vært helt fjernt borte, og har ikke vilt ta signalene enda han hadde hjulpet meg. Og så har jeg kunnet i året etterpå å gi han æren for at min bror overlevde, så han også kunne bli frelst senere. Og jeg sier igjen til deg, hør nå, det er en vei å gå. Men han står og banker på hjertedøra. De åpner opp døra, du. Si bare, Jesus, kom inn. Overta hele skuta til deg som er borte. Kom deg på plass igjen og si igjen, kom inn, Jesus, overta skuta. Du må bare gi meg tilgivelse. Og når du omvender deg, er han klar. Går inn og holder måltid med deg, står det. Han er kjempeglad i deg, uansett hva du har vært i nærheten av, og hva du, ja, faktisk hva du kom til å gjøre, så er i hvert fall han glad i deg. Men sats på Jesus mens du har anledning. Vi skal høre «Jeg er herlig frelst» av Country Comfort. Her er vi helt i hundre, vet du, for når vi snakker om nødhjelp, da er det fyr i oss. David hadde fått hoppe ut her, David Sagen. Kjekt at du kunne sitte i stolen sammen med meg. Ja. Om det ikke er samme stolen, så er det i hvert fall sofaen. Takk for det, Svein. Koselig. Du sitter i en veldig kjekk sofa som du har lyst til å selge på direkten i kveld. Ja, altså, det er jo, vi har jo en sånn nødhjelpsinnsamling nå, ikke sant? Ja. Og da har vi også en bruktbutikk vi, som vi har her oppe, ja. Mm. Og der har vi vært og hentet den sofaen. Og en kollega av meg, Solveig Graff, var jo ute med Veronica Sandaker, vet du, hun som står mye på Kålsenteret. De har vært ute her om dagen og plukket fram disse tingene her vi sitter i nå. Så bra, altså. Og de var og gikk rundt omkring inne på bruktbutikken og leita etter hva de kunne ta med ned i studio. Det var en sofa, det var en stol, det er radio, et bord der, det bordet som står siden av deg der. Og, ja, og da er jo det liksom ting vi har hentet ned hit, og det er faktisk mulig å by på det hvis man vil da. Det er jo det. Så, og da tenker jeg jo på den radioen her, den er jo fin den. Så det er vi har jo det. Her er kortbølge og mellombølge og allting på den, vet du, langbølge og det er gamle. Jeg har ikke fått testet den, jeg burde ha testet den, vet du. Ja, men, du skulle ha testet den. Så, men det har de sikkert gjort, de andre, men jeg må ta en titt jeg også. Har du hørt på en sånn radio før? Jeg har ikke fått sjansen til det, altså. Det visste jeg. Ja, så den var før din tid. Nå er det DAB nå. Ja, nå er det DAB. Du redder deg unna, da. Ja. Men det er jo veldig kjekt da, det er jo overskuddet brukt. Ja, det er det der overskuddet av ting som selges i bruktbutikken går til nødhjelp. Ja. Og det er noe de hjemme, de kan, hvis de har noe ting og tang og har lyst til å gi, smykker, sølvtøy, bilder og det ene og det andre, eventuelle møbler også, men det må jo fraktes ned hit da, og det kan ikke vi stå for. Den her har sånne forskjellige sånne ruffler her da, så det ser ut som man har godt brukt. Ja, det er noe litt på skinnet her. Akkurat det, ja. Det er sant. Den men vet du hva? Det krydrer, det ser ut som at han er gammel. Det bare krydrer det. Det føles sånn også. Jeg synes den er god å sitte. Den er veldig myk da. Ja. Satt godt igjen. Det er sånn de gjorde det før, vet du. Det er helt annen fjæring, vet du. Ja, mye bedre. Men det som er bra, det er at hvis du er til og med interessert i den sofaen her, vet du, så kan du faktisk få få tak på den. Det vil koste noe da, det jeg tror noen... Ja, det er jo ikke mye... Det vil koste noe. Noe er det. Ja. Det er vel bare... Flott salongbord, sier jeg også. 2000 eller sånt for hele pakka, kanskje? Ja. 2,5, ja. Jeg tror folk kan by det de vil, ja. Ja, rett og slett. Sette en pris på det, og så tenker vi en pris som er til hjelp for de som det gjelder, de nødlidende. Tilbake til... vi skal straks ha en Skype. Ja, når den tiden kommer, og den er klar. Ja, fordi vi har jo flere Skyper utover kvelden, etter som jeg har forstått. Ja. Og nå er det jo, det er jo Estland og Georgia som skal belyses litt grann her i kveld. Ja, og en av de kanskje vi skal Skype med først, er vel fra Estland? Når det er ferdig, så skal vi få til det. Vi får beskjed om det etter hvert, men... Når du står på kortsenteret nå, hva er inntrykk får du av folket? Du, det er en giverstrøm. Det er jo alltid det når det er nødhjelp som belyses. Og nå er jeg sammen med Ivar Kolstad, takk og lov, fordi han er en herlig mann, og vi har en god kjemi der borte, og det er nok av telefoner å ta imot. Så det er kjekt å være to på kallsenteret da.
Men vi merker jo det at det er litt ekstra trøkk, kan du si da. Ja. Ja, fordi det som er viktig her, det er jo å kunne støtte Visjon Norge for at vi skal være på lufta og andre ting, men også for at vi skal være i stand til å hjelpe andre igjen. Mm. Og det gjør vi jo på mange plan utover året, i forskjellige land. Og derfor er det god jord, egentlig. Folk blir frelst både innlands og utenlands. Amen. Det er jo veldig bra da, at også under innsamlinger og under andre type programmer som vi har, da, så blir folk frelst. Mm. Og det er herlig. Mm. Du er den som på en måte har kommet inn de siste årene og har vært med på en del fine ting da. Ja, jeg kommer jo rett ifra bibelskolen. Ja. Rett ifra evangeliesenteret da, først. Mm. Så inn på bibelskole, og så inn til dugnadsarbeid og ulønnet arbeid her på Visjon Norge en god stund. Mm. Og så over til lønnet arbeid og ansettelse her inne. Så det har vært mye som har skjedd de fem siste årene, eller fire eller hva det er for noe. Men det er herlig. Jeg kjenner at det brenner i hjertet til at Norge skal bli frelst. Og Norge skal våkne opp, og det skal skje ting, vekkelse. Og det skal skje det at vi er en materialistisk nasjon som ja. Må våkne litt til livet. Ja. Og det gjorde jo jeg selv, så jeg kan jo bare snakke om meg selv. Men i dag så hadde jeg et ord helt i starten her om at han står for døren og banker på. Mm. Han gjorde det på deg lenge, eller? Hele livet. Tenk på det. Fordi jeg er jo født i en kristen familie. Og ikke bare født i en kristen familie med kristen tradisjon, men inn i en menighet, kan du si. Så jeg har sett ting opp gjennom livet. Sett møtestemning i saler. Folk har dette på gulvet. Tunger har blitt talt. Andre ting. Jeg har fått med meg dette her. Så du kan si det at troen hos meg har alltid vært levende. Altid visst, altså. Og da når du ikke, hva skal jeg si, går på den veien med en gang, så banker han jo på døra hele tiden. Ja. Og venter til jeg skal åpne opp og slippe den inn. Det tok mange år for min del, men Gud er tålmodig, og hans godhet og tålmodighet driver oss til omvendelse, står det. Men det er ikke noe selvfølgelig at du sitter her som frelst for det. Å nei, det kunne jo gått galt. Ordentlig galt. Jeg kunne jo mistet livet flere ganger. Og det er også Guds beskyttelse. Men jeg tenker ikke bare at det er Guds beskyttelse over mitt liv fordi han er god mot meg, sånn sett, men jeg har hatt folk som har bedt for meg. Ikke sant? Det er folk i slekta, familie, som har bedt og bedt og bedt. Og det der med bønn, å be for folk, og bønnebarn, eller bønnemennesker, be for andre at Gud skal bevare oss, det er mye mer kraftig enn det vi tror, tror jeg. Så forbønn er bare superviktig. Og det blir jo bønnesvar til slutt. Ja. Det er en av grunnene for du sitter her, skjønner vi, David Sagen. Kjekt at du er med oss her da, og står på den måten som du gjør. Vi er jo midt inne i nå da, det å samle inn midler og penger til nødhjelp. Mm. Det er jo på en måte, altså noen har jo gitt ting til bruktbutikken. Ja, og det skjer titt og ofte. Det kommer inn ting her på Visjon Norge som vi tar med til bruktbutikken. Det kan jo være smykker eller vaser og malerier og andre ting. Og Mailin Bråten er jo den som driver bruktbutikken her oppe i Mjøndalen. Og ting av verdi som folk sitter hjemme med og har lyst til å bli kvitt, og det er kanskje kort vei til å levere til oss, det er fullt mulig det. Og vi skal vel få se litt fra Mailin også. Vi setter rett over til dette som innslaget som vi har fra bruktforretningen. Vær så god. En bruktbutikk er jo sånn at du kan komme og kjøpe fine brukte ting, så ikke alt bare skal være i overflod av nye ting hele tiden. Gjenbruk er en fin ting, og overskudd av bruktbutikken, det går til Visjon Nødhjelp. Formålet med bruktbutikken er at vi skal kunne hjelpe andre mennesker i andre land.
ting som jeg har her i butikken, det er alt mulig rart. Alt fra serviser, pynteting, klær, en bjørn, sølvtøy, litt gull, bilder, møbler. Ja, det meste egentlig. Folk vil ha ting de har vært utkikket etter en stund. De leter etter kanskje ting de samler på. Og så er det noen som bare er ute for å kikke og se om de finner en eller annen ting som de blir inspirert av. Min oppfordring til deg der hjemme, det er å gi inn ting som du tenker at kan være en velsignelse, som du tenker at kan bli solgt. Og å komme innom hit og ta en kikk. Kanskje finner du noe du liker. Du finner oss i Drammensveien 73, og du er velkommen hit på tirsdager og torsdager mellom klokken 16 og 18. Det er koselig, vet du. Bruktbutikk, det er noe spesielt. Og jeg tenker på at de stolene og sofaen som vi sitter i nå, David Sagen, ja. Disse skal bare stå her i 14 dager. Ja. Så om det er noen her som byr, eller ønsker å kjøpe dem på en eller annen måte, ja. Sier at ok, jeg tar dem for 10.000 eller 5.000 eller ja. 20.000 eller et eller annet. Sant? Ja. Så må de vente 14 dager før de kan hente dem? Ja, fordi at vi skulle jo pynte opp studio litt grann nå. Siden vi har nødhjelp som tema og brukt butikk og disse tingene, så pynta vi studio i det her. Men om to uker når vi er ferdig med innsamlinga, så er vi jo tilbake til de gamle hvite møblene ja. Som vi pleier å ha, da, og det vanlige studio vi pleier å ha. Så det er litt moro å pynte litt sånn ekstra, synes jeg. Ja. Veldig artig det her. Nå skal du straks inn og fortsette med oppdateringene dine på Kolsenteret. Og vi skal få fri flyt til å synge litt for oss her, og vi skal altså hilse på noen av dem, eller alle sammen, til slutt i sendingen. Vær så god. Det var Torgeir Mevastøl og Karin Solid Årbakk, pluss Kristoffer Kjærsland, som vi hørte her. Fri flyt, hvor kommer dere ifra? Ja, vi kommer ifra Vest-Telemark, da. Ja. Og det ligger? Ja, Seljord kommer jeg ifra, og Karin kommer ifra Åmotsdal. Mm. Det er litt lenger inne i dalen. Mm. Ja, samme kommune. På den andre siden, samme kommune. Mm. Hva heter sangen som dere sang her? Gud samler skatter i himmelen. Det er skattsamleren. Mm. Ja. Hvem har skrivet den? Hvis ikke jeg husker helt feil, så er det en Nordbø borte ja. På Vestlandet som har skrivet den. Ja, det er det jeg vet. Karin, dere har synget i mange år da. Mm. Rundt omkring. 20. 20? 20 år har vi synget. Ja. Men var jeg i gruppe tidligere da? Ja. På ganske mange, som heter Evangelico. Ja. Og så, hvor lenge var vi der da? 20 år, ja. År. Ja. Og så startet vi opp etterpå. Mm. Hvordan er det oppe i bygdene? Er det noe liv laget? Ja, det er vel liv laget. Men det er klart at vi dreier på året. Ja. Som vi skulle ha fengt tak i noen yngre krefter som kunne tatt ansvar. Mm. Det gjenspiller seg hele veien i Vest-Telemark. Mm. Men jeg vet at dere jobber med det da. Dere er jo rundt omkring og holder ja, alltid fra sangmøter eller konserter eller lignende for å dra inn andre typer mennesker som kanskje ikke går på møter og sånt. Mm. Er det noe oppmøte eller, Karin? Ja, veldig bra. Ja. Veldig bra. Man synger for pensjonister når man synger på bedehus og litt for rundt forbi. Ja. Det er folk vi har kommet. Dere er på samfunnshus og ja, andre plasser som liksom ikke er i vanlige menighetshuset. Sangkvelder er med en gang i måneden. Det er veldig bra med folk. Og det var på samfunnshus i Flattdal. Flattdal. Mm. Ja. Som da er i den andre enden av Seljord, liksom innover i landet. Midt imellom Seljord og Åmotsdal. Ja. For oss nedefra så sier det ikke så veldig mye, men om du kjører fra Notodden mot Seljord, så kommer du på disse
må du igjennom disse plassene som det her snakkes om. Mm, ja. Skriver du noen sanger nå, eller, Karin? Jeg skriver nok 5-6, det ikke mer da. Nei, jeg... Det var pauset nå, men jeg håper det kommer litt etter sikkert. Jeg må bli litt inspireret for å få de da. Ja. Jeg greier ikke å sette meg ned bare for å skrive, det må komme. Ja. En tanke lett eller annet slik. Så ja. Setter jeg meg ned med gitaren, og så kommer det sanger. Ja. Torgeir, spiller du også, eller? Innen, eller? Bare til husbruk. Ja, ja. Jeg ble påkjørt i 94 og fikk en nakkeslengskade. Så konsentrasjonen er heller dårlig. Men jeg pusler og spiller litt hjemme for sammen. Men når jeg skal... Når jeg er ute, så stør jeg meg på ho og Kristoffer. Ja. Ja. Ja, men det er jo litt sånn da. Vi må støtte oss på hverandre stort sett. Når det gjelder sånn i musikkens verden, så er det jo sånn det funker. Den ene, når det er tre, så er det ikke den ene bare solist, men vi trenger hverandre for at det skal bli et helt bilde. Men Torgeir, har det ligget alltid på hjertet, det med å synge og formidle på den måten? Ja, jeg må vel si det at det leder hele tiden, men det er først, dessverre, først nå i det seneste 20 år, år i at jeg har liksom våget å komme frem med det. Ja. Det er jo et uttrykk som er så populært i dag, ut av skapet. Mm. Altså, vi har aldri vært skjult på en eller annen måte, og kanskje hatt talentet, men ikke brukt det. Ja. Mm. Nå var vel andre litt i andre henseende da. Men likevel, Torgeir, kristen har du vært det i alle år, eller? Nei, jeg gjorde ikke det. Jeg ble det i voksen alder. Hvordan ble du frelst? Nei, det var en ganske... Ja, jeg vet ikke hva jeg skal si. Det var en kamerat av meg som døde, og da ble liksom livet litt alvorlig. Ja. Ja. Da begynte du å tenke over saker og ting. Ja, jeg gjorde det. Ja. Ja. Dere synger, og du skal få lov til å si litt om det, den festivalen som dere har vært litt på. De siste to minutter, før vi... Ja. Hva heter den? Treungenfestivalen. Der har dere vært flere ganger. Ja, vi har vært der faktisk 6 år. Ja. Ja. Og dere har åpent en buss som er åpen for dere, som dere kan bruke der, liksom, og et telt, eller? Vi har et telt, ja, et partytelt som vi slår ut. Og der inviterer dere ikke kristne inn, og dere sitter oppe? Ja, det er jo ikke plass til de inne i teltet, selv om en del av de kommer inn til oss, så kan det bli litt intimt. Men de står utenfor. 25-30 personer støpper opp, og flere av de setter seg ned på stolene. Og nå i høst så var det faktisk slik at de satt der i halvannen time, noen av de. Så folk er interessert i budskapet om Jesus? Ja, det er tydelig det. Og folk har blitt frelst? Ja. Så kjempebra. Ja. Nå har vi fått allerede litt sang av dere, og vi er veldig glad for det. Og Torgeir, lykke til videre med sangen og det hele i bygda. Tusen takk for det. Så bra. Det blir fri flyt da, regner vi med. Vi er Kristoffer Skjærsland har kommet inn, i tillegg til Karin som sitter her fra før av. Velkommen. Takk for det. Takk for sangen, eller spilling av sangen. Du må fortelle hvor du kommer ifra. Jeg kommer fra Hjartdal, som er jo nabobyen til... Flattdal og Seljord, kan du si. Så det er jo nabokommunen, men jeg vipper enda over grenser. Jeg ligger egentlig i Østdelemark. Akkurat, ja. Men det er liksom... Så det er litt sånn vest og øst som slåss her? Ja, kan jeg si det sånn. Ikke slåss så veldig, kanskje. Men... Neida. Ser dere på Visjon Norge oppi der? Ja. Ja. Det ser vi en god del på. Ja. Hva betyr Visjon Norge oppi Hjertdal og...
hele veien? Jeg tror det en inspirasjonskanal, og en, jeg vet i hvert fall, en kjenner i hvert fall at det en god del litt eldre. De veldig flinke og synes veldig mye om, ja, bra om Visjon Norge. Ja. Så det en flott kanal, og det gjør en god innsats. Mm-hmm. Takk for det. Det var koselig. Nå driver vi med nødhjelp, og dere har følt med sendingen med Moldova som vi har hatt, og andre. Mm. Har det vært inspirerende for dere å se på? Veldig bra. Ja, det var flott. Ja. Det er rart med det, hvordan folk kan få en følelse av å være med, og så se når ting kommer inn. Ja, du spiller femstrengs, altså femstrengers bass. Ja. Kristoffer, har du spilt bass lenge, eller? Ja, jeg har spilt noen år, jeg har det. Så jeg har jo vært med og spilt på, ja, litt i kor og litt i smågrupper, og jeg har jo vært med i menigheten, hjemme i menigheten på Betel Hjartala. Ja. Ble du frelst der i den menigheten? Ja, jeg tok vel et standpunkt der, ja, som ungdom. Mm-hmm. Ja. Var det så lettvint som det jeg sa i begynnelsen av sendingen? At han bare står og banker, og så kan vi si, vær så god, kom inn. Det nok ikke fullt så lettvint, nei. Det nok litt kamp og litt prøvelser, og prøver å feile litt, og det det livet handler litt om, og så... Men jeg tok som sagt et standpunkt i ungdommen, og har blitt bevart frem til da. Ja, okay. Frem til nå. Ja. Ja. Men det er jo klart, vi har en fiende som ikke vil vi skal bli frelst, og da oppstår jo kamp i tankelivet vårt. Og det kan komme ting i veien med en gang man skal til et møte, faktisk. Fordi den onde ønsker å holde oss borte. Men, vi har seier, står det så fint da, Karin. Ikke sant? Ja. Det å reise sammen med Karin og Torgeir her, er det bra? Det synes jeg er veldig. Synes funker veldig. Det godt? Det funker veldig bra, det gjør det absolutt. Ja, ja. Det siste vi snakket om før Torgeir gikk, det var dette som handler om den festivalen, ja, som dere blant annet, ja, er med og delte på. Ja. Og få snakke med mange som ikke på en måte går på møter og sånt. Det er veldig... Det synes jeg er veldig godt å være med på. Ja. Og du ser hvordan mennesker har trang og behov og søker. Ikke sant? Ja. Hva sier de da, Karin, når de kommer sånn halvfulle inn i teltet? Og der sitter du og synger kristne sanger og prater om Jesus og sånn. Hva sier ungdommen? Kjempebra, stå på. Ikke hjem slik. Stå på kjempebra. Det er så moro at det... Jeg har ikke ord, altså. Det er fantastisk. Rett og slett fantastisk. Ikke et negativt ord, bare positivt. Så det er helt... Så du har mye godt å si om bygdeungdommen? Ja, virkelig altså. Jeg synes de er fantastiske. Ja, det er sant. Det er helt utrolig. Om de er litt påseilet, så kjære venn, de er så greie og ålrett at... Ja. Nå er det vel sånn at David Sagen sa tidligere her i sendingen at det er noen som er bønnebarn. Mm. Det er noen som ber. Mm. Og generasjonen før har kanskje bedt. Og så kommer disse, så vokser de opp, og så får de mange andre tilbud. Og så blir det ikke sånn at de går inn i menigheten, fordi det ikke er noe som passer for dem i gåsøgne. Ja. Det er mange som sier at vi har vært en kristen en gang. Og vi har lyst til å bli det på nytt. Ja. De føler det er et eller annet som mangler. Ja. Så det er flere som blir frelste på festivalen. Ja. Så det er... Ja. Veldig bra. Dere har jo såkalt sangmøter og sånne ting også, så der ser dere igjen at dere bytter litt publikum. Mm. Det kommer ikke bare kristne. Mm. Nei. Vi har sangkvelden da. Der er mange ikke kristne. Og så er vi på å synge for pensjonister. Veldig godt mottaker. Alle plasser.
Så dere blir i grunn oppmuntret overalt hvor dere kommer? Eller? Ja, det er sant. Altså. Ja, det blir det. Nei, no, det er... Nå sitter det noen bygdeværingene og ser på dere, vet du. Ja. Mm. Har du lyst til å si til dem som enda ikke rekker å komme på møte? Da kan du få lov til å bruke kamera. Ta standpunkt og kom. Ja. Kommer alle til å angre på det? Jeg har aldri angret på det. Hvordan ble du en kristen, Karin? Jeg var på søndagsskolen, jeg var på møte, oppvoksen i kristen hjem, og egentlig vært med stort sett hele tiden. Litt grann de tenårige, litt slik som så mange andre. Men jeg kom tilbake og trives veldig med det. Jeg kunne ikke tenkt på noe annet i livet, altså. Synes det er helt topp. Du har en kjekk kar som sitter hjemme og ser på. Mm. Ja. Han har slitt litt med sykdom. Mm. Men han har jo vært en kjempestøtte for deg. Ja. Også så lenge du har spillet og synger. Ja, ja. Veldig bra. Mm. Ja. Vi har vært gift i 34 år. Har du vært gift i 34 år? Vi må gratulere mannen da, som sitter hjemme. Veldig fint det der. Skal Herren røre ved deg i Jesu Kristi navn. Så all betennelse og møkk skal gå ut av kroppen din. I Jesu navn. Amen. Vi er jo straks ved enden her med dere, men vi har nå hørt noen av sangene deres og sett det her. Og, hvor er dere skal opptre neste gang? Skal vi se hva neste gang? Først vi skal til nå, eller? På misjonshuset i Seljord skal vi neste lørdag. Ja. Så skal vi til Tørdal og litt rundt. Og så har dere en Facebook-side på Fri Flyt. Mm. Så folk kan følge med dere. Mm. Ja. Ja. Veldig bra. Da skal dere ha lykke til, og så må dere hilse til bygdene og til folket. Takk for det. Vi kjenner, og de vi ikke kjenner. Mm. Hils fra Visjon Norge. Og så er dere med å be for innsamlingen til nødhjelp og alt det vi holder på med fremover. Ja. Dere får oppmuntre de andre rundt. Mm. Ja, det er veldig bra. Anna Marianne Åse sitter her. Takk. Velkommen. Takk for det. Kjekt at du kunne komme. Og det er kjekt at vi har noen som har litt greie på dette som har med fadderbarn å gjøre. Mm. Og nå som vi er inne i dette med nødhjelp, så er det så kjekt at vi får litt oversikt. Du har vært noe engasjert i dette her. Ja da, jeg har det. Ja. Det er jo fadderhjelpen ligger under nødhjelpsarbeidet til Visjon Norge. Det er jo ganske omfattende nødhjelpsarbeidet til Visjon Norge. Og fadderhjelpen er en del av det. Så vi får jo inn penger hver måned, som går til dette barnehjemmet som vi har støttet nå i 15 år i Georgia. Ja. Ved Tbilisi, ved hovedstaden i dette lille fattige landet, øst i Europa. Det er veldig tøffe behov. Ja, det er det. Fordi dette her er de barna som bor på dette barnehjemmet, de er fysisk og mentalt handikappede, og så er de foreldreløse. Og de har ikke annen familie eller slektinger da, til å ta vare på seg. Så hvis ikke det hadde vært noen til å stille opp og støtte dem, så hadde de vært overgitt til seg selv, og det hadde jo ikke gått bra. Da hadde de vært på gata. Hvordan blir du en fadder da? Da tar vi kontakt med Visjon Norge, og ringer inn 32 21 13 13 på kvelden, eller 32 21 13 00 på dagen. Eller så kan man skrive mail, fadder@visjonnorge.com. Ja. Kan man bare foreslå, eller er det en fast pris, eller? Nå har vi bestemt bare at vi er utrolig takknemlige hvis folk ønsker å være en fadder, så beløpet bestemmer man selv. Ja. Så alt fra en 100-lapp i måneden til 500 er kjærkomment. Mm. Det var veldig bra da. Det er jo muligheter for liksom, alle å kunne delta. Ja,
Det er det. Anna Marianne, vi skal møte deg som heter Inga. Når det ligger til rette her på Skype. Mm-hmm. Du kjenner henne fra før, da? Ja, altså... Du vet hvem hun er? Ja, fordi Jan har jo samarbeidet med Inga og mannen hennes Pata og deres datter Elisabeth i Georgia. Ja. I all den tiden vi har drevet fadderhjelpen i 15 år nå. Så dette er jo våre samarbeidspartnere i forhold til barnehjemmet. Det er det. Vi kan se om vi allerede har Skype. Nei, det kommer straks. Vi tror det kommer straks. Når det gjelder den hjelpen som... Altså, det er jo noen som ser på tingene som... Nei, men jeg har nesten ingenting. Men nå sa du at det ikke kan noe støtte fra 100 oppover, liksom. Mm. Og nesten alle kan vel det? Ja, vi håper jo det, da. Fordi at det er klart at når man har et forutsigbart inntekt, så kan man budsjettere i forhold til det som er behovene på barnehjemmet. Mm. Som jo er alt fra å sponse på bygningsmessige restaureringer og vedlikehold, til klær og sko, fritidsaktiviteter og skolemateriell, mm-hmm. og også utflykter om sommeren. Her kommer forskjellige bilder, da. Som, Dette her er bilder av barnehjemmet. Ja. Det er det, ved Tbilisi, hovedstaden i Georgia. Så vi har jo vært med blant annet på å sette i stand matsalen her. Og så har vi bidratt til det sanitære og ordnet med nye dusjer. Så det er forskjellige behov som vi har kunnet hjelpe med, da. Det som er behovet til enhver tid. Så her ser vi matsalen som vi har vært med å sette i stand etter at jeg kom inn i bildet, blant annet. Så dette er ikke så gammelt. Så her ser vi jo barna få hjelp da, til å spise, ikke sant? Og de er jo, som jeg sa, handicappet, så de trenger hjelp døgnet rundt. Så det er mange behov på barnehjemmet. Det er det. Hvordan kom du inn i dette med fadderhjelp og dette her med... Interesse. Ja, jeg gikk jo bibelskolen på Visjon Norge i 2012-2013, jeg. Og så ble jeg ansatt før skoleåret var omme. Så jeg gikk jo bare inn i et arbeid som andre hadde begynt, ikke sant? Ja, ja. Så jeg har bare fortsatt på det arbeidet som var allerede i gang og gått veldig godt etablert. Hvordan synes du det er å jobbe med på Visjon Norge, da? Du, det er flott. Det er det. Det er givende. Man står i en tjeneste, og det er utrolig verdifullt. Men det er jo utfordrende når du tenker, hvis jeg tenker fadderbarn, og jeg tenker andre typer behov som alltid kommer og går på denne store arenaen. Så du må jo være oppe og går. Ja. Være frem på og stå og løpe. Hva er det du gjør aller mest på huset, egentlig? Du, jeg jobber både med fadderhjelpen, ja, og informerer fadderne våre hver måned. Vi har jo også fadderhjelp i Moldova. Det kan vi snakke om en annen gang. Men ved siden av det så logger jeg meg på sentralbordet og tar imot telefoner fra seere. Alt fra å svare på spørsmål som seerne lurer på, til forbønn på dagtid. Hva lurer de egentlig på? De lurer på når forskjellige programmer kommer, når reprisene er. Det er ikke alle som ser på nettet, så de lurer på når reprisene er. Og de lurer på... Altså, vi sitter en del med regnskap også, og registrerer gaver og skriver ut giroer. Og så kan man jo få skattefradrag når man er giver. Så vi ordner en god del med det også, og setter det... tilrettelegge for det.
Vi skal gå til David Sagen og Ivar Kolstad, som på Kolsenteret, som nå oppdaterer for å se hva som skjer der. Hva skjer, David? Her var vi straks tilbake igjen, og vi skal straks over på Skype. Som vi skal til, hvor skal vi? Vi skal til Georgia og snakke med Inga. Inga? Inga og Pata, som er det pastorparet som vi samarbeider med i forhold til barnehjemmet. Ja. Du skal få lov til å stille henne noen spørsmål nå angående det, og du er jo så, du som kjenner litt av det hele. Inga, er du med oss? Hallo. Hei. Hello. God evening. Good evening, Inga. Vær så god. Nice that you are with us. Det er hyggelig at du er med oss. Yes, I am with you. So how are you? Hvordan går det? I am fine. And how are you? We are very fine, thank you. Vi har det også bra. We have some questions. Vi har noen spørsmål. And we wonder, how did the collaboration with Vision Norge start? Hvordan startet samarbeidet med Vision Norge? From 1992 to 1997, we lived in Russia. Fra 1990-tallet til 1997 så bodde vi i Russland. And we come back to Georgia 1990. Og så reiste vi tilbake til Georgia i 1997, jeg synes du sa det. So we get to stay Russian. Så de var i Russland. And after that time, we think children home. Det skurrer veldig på linjen, men can you repeat, please? Kan du repetere det siste? So when we come back, then we start to visit different homes. Ja, og når de kom tilbake til Georgia, så startet de i tjeneste med barnehjemmet. Yes, and when we came to town. Ja, det er bare ja. How do you help the kids at children home? Hvordan hjelper dere barna på barnehjemmet? We buy for the product every month. De handler inn til barna hver måned. Clothes. Klær. Og sko. Ja, og ting som barna trenger, antar jeg at hun sier der. Det var litt dårlig på linjen, men det var nok det hun mente. And Inga, what are the most important you do for the kids? Hva er det viktigste dere gjør for barna, vil du si? Most important for kids, it's attention. Ja, det viktigste vi gir barna, det er oppmerksomhet og tilstedeværelse. So they won't fail. Useless and forgotten. Yes. And Inga, your daughter Elizabeth, she's also involved. What is she doing? Deres datter Elizabeth, hun er også med i arbeidet. Hva gjør hun? Just a moment. Bare et øyeblikk, sier hun. Datteren vår er født i 1997. Hun er med og besøker til barnehjemmet. Because mama, they put this in my car. Я сейчас объясню, друзья.
I'm often invite my friend to visit children. Ja, og så ja, hun er med og besøker barna og bidrar der. And I have a last question. How do you spend the money for the next month? Hvordan kommer det til å bruke pengene som vi sender de neste månedene? In next month we are planning to buy linens, bedclothes. Sånn som jeg hører det, så kommer de til å kjøpe varmere klær til barna utover nå? But they also need their jacket, their shoes and clothes, warm clothes. Yes, I understand. Thank you very much, Inga and Elisabeth, for being with us. Tusen takk for at dere var med oss, Inga og Elisabeth. Ha det. Goodbye. Ha det bra. Det er vi litt uheldige med linja, for det er litt dårligere internett der nede i Georgia. Men vi fikk med oss altså det viktigste, og det var at du skjønner at det er behov for klær. Det er behov for mat, det er behov for stell til barna, og beskyttelse rundt dem, og det hele. Og Anna-Marianne, dette her gikk jo greit da, du oppfattet ting gjennom en dårlig linje? Ja, jeg kjenner dem jo litt fra før, så jeg vet jo litt hva det er som de hjelper til med, og hva de bidrar med til barnehjemmet. Mm. Vi blir jo liksom ikke... Nå er det sånn at jeg vet at du har noen Guds ord på dette med hvor viktig det er å ta seg av hverandre. Ja. Du hadde et par bibelvers på det. Det som vi driver med, det er jo etter noen ord fra Jesus, og det er skrevet i, det står i Matteus 25, i vers 36 til 37, og i vers 40. Da sier Jesus da, jeg var uten klær, og dere kledde meg. Jeg var syk, og dere så til meg. Jeg var i fengsel, og dere besøkte meg. Også fra vers 40. Det dere gjorde mot en av disse mine minste brødre, det gjorde dere mot meg. Så det er det vi driver med i forhold til nødhjelp overfor barna. Han sier jo mer i det samme kapitlet, men det ser ut som den sosiale nøden Jesus snakker om. Hvis vi ikke tar oss av den, så står vi i skyld. Ja. Det du ikke gjorde mot en av mine minste, sier han, har du ikke gjort det mot meg. Mm. Altså, det er jo en av søylene, ikke sant, til Visjon Norge, at det er et kall, ikke sant, til å være noe for vår neste. Ikke bare for oss selv, det er det som er... synes jeg er dybden i kristendommen, da. At vi skal være noe for vår neste og våre fattigste naboland, eller vår nabo, vår neste. Så det... Efesbrevet sier jo at vi er født til gode gjerninger, som Gud på forhånd har lagt ferdig. Ja. Så det handler faktisk om gjerninger. Det er noen som kanskje ikke er like glad i å høre det hele veien, men... Det er jo, som du sier, evangeliet i praksis. Ja. Det er det på mange måter. Ja. Men så bra at du engasjerer deg. Og da er med de fadderbarna i Georgia og sitter her og tar telefoner og oppmuntrer folket. Vi er veldig glad for å ha deg med her på Visjon, da, vet du. Vi skal snart ha en ny oppdatering, men... Hva vil du si til slutt til folket? Altså, det er noe som ligger på Visjon Norges og på mitt hjerte også. Å være noe for vår neste. Det Jesus sier at da oppfyller vi hans lov ved å være noe for vår neste. Da. Ikke bare for oss selv, og ikke bare sørge for våre egne behov, men å se utover. Og Georgia er jo et av våre fattigste naboland.
de har ikke klart seg så veldig bra etter at de ble løsrevet fra Russland i 1991. De har veldig høy arbeidsledighet, og de har veldig lav gjennomsnittsalder. De ligger 10 år, de dør 10 år før gjennomsnittet i Norge. Og de har søkt om å få være medlem av NATO og EU flere ganger, men de når ikke opp. Så de står på en måte veldig isolert og alene, og kommer på en måte ikke helt på høyde med resten av Europa, og på linje med Moldova blant annet, da, og Albania selvfølgelig. Så vi synes det er viktig å se til disse naboene våre. Det sier vi selvfølgelig et annet til, som betyr yes, det gjør vi. Vi er med på det her, og da takk skal du ha for du kom i studio i sammen med meg, Anne-Marie. Ja, det er bra. Folk synger både lovsang og andre sanger. Vi skal møte her i studio 1 Ivar Kolstad, som stupte inn her akkurat. Ja. Velkommen. Takk for det, Svein. Du snakker om Guds ord og er helt i fart om en gang. Vi er midt i en innsamling, men jeg først spør deg, hva betyr det for deg å være med på det her? Jeg synes det er veldig spennende. Jeg har jo jobbet her, som de fleste kanskje vet, i 5 år. Og jobbet med økonomi og administrasjon, og det var en veldig spennende tid jeg hadde. Og jeg må si at det som, altså Visjon Norge er mye viktigere enn det egentlig folk er klar over. For det som er det fine med Visjon Norge er at her får man sannheten usminket og klart. Det er ingen som prøver å gjøre seg til, eller skal prøve liksom også å være bedre enn man er. Her er man sånn som man er. Og det er det som synes jeg nå er charmen med Visjon Norge. At de som er her, de mener det de sier, og de står for det de sier, og de taler Guds ord. Så kan man av og til si at formen er sånn og sånn, og det liker jeg ikke, det liker jeg. Sånn vil det alltid være med, uansett hva det snakker om. Men det som er det fine med Visjon Norge er at her taler man ut fra et hjerte som brenner for mennesker, brenner for menneskers frelse, brenner for de syke, brenner for de som ingenting har, og brenner for Israel, det er de fire søylene. Og det må jeg si at det er noe av styrken med Visjon Norge. Og det er derfor jeg har sagt at jeg stiller meg til rådighet når Visjon Norge ønsker at jeg skal komme og hjelpe til. Så takker jeg ja til det, for jeg synes det er spennende å kunne være med og bidra, slik at den kanalen skal fortsette å leve. Ikke bare leve, men den skal utvide seg. Og vi skal nå nye mennesker, og enda flere skal bli frelst. Det har jeg tro for. Nå tror jeg vi har noen sånne... Det er noen som snakker om mørketall. Når ikke man har kontroll, men de sier det kan være sånne lysetall. Ja, ja. For det er flere som har blitt frelst enn de som har gitt tilbakemelding. Ja, det tror jeg også. Det sies jo det at du har dette Israel, at du har 10% av Israel som vises. Og jeg tror det er noe av det samme når folk skal ringe inn og gi respons på om de har blitt frelst, ikke sant? Så er det faktisk, kan du bruke den 10%-regelen, at det er veldig mange som blir frelst som ikke har ringt inn. Og det samme med helbredelser. Det er ikke alle som på en måte har frimodet til å ringe tilbake. Men Gud ser jo resultatene, ikke sant? Og det er det som er så herlig, at det er ikke at vi må vite det, men det er i hvert fall til inspirasjon for andre som andre ser opp parten, at ting fungerer. Det er vel ingen kanal hvor så mange blir frelst gjennom som Netto Visjon Norge. Og det sier ganske mye. Det er god jord. Og så gir det oss litt oppmuntring her på stasjon og ellers. I Visjon Norge, når du ringer inn og forteller at du har blitt rørt ved, eller blitt frelst, og da blir vi enda mer oppmuntret. Ja. Det må sies. Ja, det er helt riktig. Sannheten er ikke sånn, Ivar, nå. Jeg tenkte jeg skulle tatt det neste bolk med deg, men sannheten i Guds ord, ja. Alle sier seg å ha den. Ja, du vet at det er så mange røster i dag, vet du, Svein. Det står jo i Matteus 24 og Lukas 21, ikke sant? Da kan du lese om endetidens tegn. Og det står at det skal komme falske lærere, falske profeter. Og det er det vi ser i dag, hvor Guds ord blir forkynt på en måte
på en mer likegyldig måte mange, i mange sammenhenger. Man står ikke opp for sannheten. For et av Guds ord er skarpt, vet du. Det er skarpe noe tveget sverd. Og det betyr at det er ikke bare som Johannes 3,16 som gjelder. Det står en god del i Petersbrevene, ikke sant? Og veldig mange i brevene til Paulus, blant annet, så står det veldig mye om virkelig radikale ting, altså. Så vet du at Gud aksepterer ikke alt mulig av oss som troende. Vet du, Bibelen er skrevet til de troende, ikke til de som ikke er frelst. Og hvis vi ikke lever i sannheten, og på en måte følger sannheten, og speiler oss i Guds ord, da skal vi ikke se oss selv, da skal vi se Jesus når vi speiler oss i Guds ord. Og så skal vi forvandle oss selv til å bli hans bilde. Det er det som på en måte er målet vårt. Og derfor står det blant annet i Efeserne 4,15, at sannheten, tro og kjærlighet skal vi alle måter vokse opp til hans med hodet, Kristus Jesus. Hva betyr det? Det betyr at sannheten og kjærligheten, de kan ikke skilles fra hverandre. Sannhet må forkynnes. For at vi skal kunne formidle kjærlighet, så må sannheten forkynnes. Ellers vil ikke vi kunne formidle den agapekjærligheten som Jesus prater om. Og dette ligger sånn på mitt hjerte når jeg rundt og forkynner, så er det veldig mye av disse tingene her jeg forkynner. Den klarheten, den radikaliteten i Guds ord, og disse forventningene som Herren har til oss, altså, rett og slett. Og det er ikke loviskhet. Det er bare å være lydig i ordet, lydig mot det, den troskap Gud har gitt den, og det kaller han gitt oss. Og så skal vi forkynne Guds ord, sant og klart, men med kjærlighet, naturligvis. Og da, det er kun sannheten som setter fri. Ikke sant, Stein? Det er ikke noe som setter fri, det er sannheten som setter fri. Sånn er det bare. Derfor må sannhet forkynnes. Så får da noen la føle seg støtt, og noen vil ikke høre på det, men da, ok. Men Gud vil likevel røre ved dem. Vi kan ikke forkynne Guds ord etter det som klør i øret. Vi må forkynne sannhetens ord, men som sagt, i kjærlighet. Men er det sånn at når du snakker om sannhet, så er det jo et nådebudskap som ligger i bånd, at vi alle kan få del i livet i Kristus. Det er riktig. Dersom vi omvender oss. Ja, det er helt riktig. Og utifra det så har du da en tilgang på nådens trone som gir oss da muligheten først å bli Guds barn. Ja. Derefter få del i den rikdommen som finnes, den velsignelsen som finnes i Kristus Jesus. Stemmer. Fortell oss litt om det. Ja, du vet at når man velger å ta mot Jesus hjertet sitt og be en såkalt frelsesbønn, klart at da er man like med frelst som en som har vært frelst i 20, 30, 40, 50 år. Så det er ikke noe A og B kristendom, det er ikke det jeg snakker om. Da er nåden så stor at da har du faktisk tilgang rett inn til nådens trone, om man skulle dø, han er seg død natta etterpå. Så derfor er det så viktig å bli frelst. Men du vet at når man er rettferdiggjort i Kristus, og det er det som er så fantastisk, at i det du blir frelst, så er du rettferdiggjort, da er du himmelen verdig. Uansett så kommer du til himmelen, uansett hva du har gjort før, for det er alt av det du har gjort før, det er tilgitt. Men så er det noe som heter helliggjørelse. Og helliggjørelsen, vet du, det er en veldig viktig prosess. Det, i det du har blitt frelst, så forventer også Gud at vi skal på en måte vandre i troskap til ham, og vokse i tro og kjennskap til Kristus. For ellers kunne Gud ha tatt oss hjem en gang. Men vi er her nede for hensikt for å vinne andre mennesker. Og det er klart at vi skal være et kristig brev, som står i Korinterbrevene, en kristig velduft. Og det blir ikke jeg hvis jeg bare på en måte så vidt liksom har tatt mot Jesus, og så bare lever det livet som jeg vil i verden. Ok, det kan godt være at man kommer til himmelen for det, hvis man kan bli frafallen. Det er helt klart, det står om det store frafallet i Bibelen, og jeg tror folk kan bli frafallen hvis man lever et sløvt og vedvarende et sløvt liv, og vedvarende i synd, når man vet at man synder. Det er farlig. Men Gud vil jo at vi ikke skal leve sånn. Jesus ga sitt liv for deg og meg, Svein, på Golgata kors. Han ga seg selv. Gud ga det mest dyrebare, han hadde nemlig sin egen sønn. Og hvorfor skulle ikke jeg da virkelig leve det livet som Kristus vil at jeg skal leve, som jeg er kalt til å leve, ved å gi livet mitt til ham, slik at han kan få lov til å leve sitt liv gjennom meg. Det er sånn Gud vil med oss alle sammen. Og derfor er helliggjørelsen viktig. Slik at jo mer jeg søker Gud i ordet, jo renere jeg lever, og det betyr at jo mer jeg identifiserer meg med Guds ord, desto mer, hva skal vi si, attraktiv vil frukten i meg bli for de menneskene som møter meg. Og på den måten kan jeg vinne flere mennesker og være et vitnesbyrd for andre mennesker. Det er der Gud vil ha oss.
Han vil ikke at vi skal på en måte gå på Halloween-fester og sitte på puben og drikke øl og sånt som frelst. Det hører som ingen stress hjemme. Men altså, han vil at vi skal leve et liv i renhet og hellighet. Og da opplever jeg, Svein, at da kjenner du at du kommer ut i en fullkommen frihet. For det blir ikke aktuelt å synde når det kommer så langt. Du lever ikke som verden. Du lever som Gud vil at du skal leve. Og det er det jeg har, der jeg har nød at mennesker skal forstå det. At det er et liv som også heter helliggjørelse. At vi skal vokse opp til hodet. Og det er Kristus Jesus. Halleluja. Og det er viktig. Når man på en måte har innstilt seg på å leve helt for Jesus, da, Ivar, er det sånn at om man er innstilt, så blir ikke verden sånn fristelse som det ellers ville ha blitt? Nei, det gjør ikke det. For du kan tenke deg selv, hvis du har kroppen din, kjøttet blir ikke frelst, vet du. Det merker du, ikke sant? Hvorfor jeg merker det? Kjøttet mitt blir ikke frelst. Og det er ikke frelst. Og så har du ånden din. Når du blir frelst, så vil Guds ånd på en måte smelte sammen med din ånd. Det betyr at din ånd hele tiden gjør det som Guds ånd vil at vi skal gjøre. Men kjøttet ditt vil det stikke motsatte. Så det er altså en kamp inne i budet? Det er en kamp her inne. Så ja, hvis jeg da lar mitt kjøtt få lov til å få forskjellsett hver gang jeg kommer til fristelse eller tar et valg, og det kan bli hundrevis av valggrupper en dag, og jeg lar kjøttet mitt vinne, altså det bedagelige, det som kjøttet mitt vil at jeg skal gjøre, hva vil skje med sjelen min da? Jo, da vil sjelen min etter hvert få mer og mer slagside over mot kjøttets vilje. Da blir det vanskeligere å stå imot. Da vil man etter hvert komme i kjøttets trelldom. Men hvis man vender seg til å la ånden få forskjellsrett i livet, da vil etter hvert også min sjel begynne å vende seg mer over mot ånden. Slik at da blir det ikke aktuelt å synde. Det er derfor det er så viktig å fylle seg med Guds ord, og bli ett med ordet, slik at du virker at da blir friheten ufattelig mye større. Du slipper å tenke på noe synd. Så det blir ikke naturlig for deg å synde? Nei, det gjør ikke det. Fordi at det er helt naturlig for meg å leve det livet Kristus vil at jeg skal leve. Og der er det, dit vil Gud ha oss. For når virkelig trøkket kommer, Svein, og det blir trøkket etter hvert. Jeg tror trengselen kan bli mye større enn det vi opplever i dag. Og da er det veldig viktig at vi har den tyngden i Kristus, den åndelige tyngden her inne, slik at det er uaktuelt å leve som verden. Det er helt aktuelt å leve som Kristus vil. Det er frihet. Vi er veldig begeistret for det her, for det er så mye lettere å leve hel, å være hel her inne, ha en god samvittighet, slippe å kjempe med seg selv, når man egentlig kan ha en frihet til å leve livet helt for Gud. Amen. Vi skal nå bare få en sang, og det er fra den nye platen min, hvor jeg faktisk spiller alle instrumentene utenom, og gjør også det tekniske arbeidet her, utenom trommer. Det må sies at der lånte jeg noen slager fra en gammel synt, men ellers så spiller jeg alle her, og her hører Jonsen en av de få lovsangene jeg har skrevet er her, og den heter Love deg Herre, og her spiller jeg banjo og koser meg litt da, vet du. Vær så god. Ja, det var Jonsen i en av sine figurer. Han spiller på så mangt, også her fra Visjon Norge, og så kan du da få kjøpt den via web her på Visjon. Så den heter Koste hva du vil, denne plata. Og så er teksten da skrivet annerledes enn du er vant til. Fordi jeg synes at koste ikke passet, så jeg putter inn en å. Og så koste, skulle gjerne hatt flere å her, for det har kostet meg litt. Men det ble et resultat. Og når det gjelder koste hva du vil, så er det en ekstra L der også, så da slipper du å bli opphengt i titlen på platten, for den jeg ville ha den skrevet sånn. Så det kan du ta som en sånn artistisk finurlighet. Yes. Finurlighet, sier Ivar Kolstad. Og snur seg så fint imot meg her. Halleluja. Vi har en innsamling. Ja. Vi fortsetter der. Det er nødhjelp for fattige. Mm. Hva vil du si? Jeg vet at er det noe som virkelig Visjon Norge på en måte er Visjon Norge sitt pre, så er det nettopp innsamling eller nødhjelp. Ja.
som jeg fikk sagt litt på Kålsenteret også, at liksom, Vision Norge har et stort hjerte for de minste, altså barna, og de eldste, de gamle. Og naturligvis de som da har sliter og har det vondt. Og jeg må si, det er et fantastisk arbeid det Vision Norge gjør, og det har vært kjennetegnet Vision Norge i alle år, helt siden vi startet i 2003, ja, til og med før det. Jan drev med nødhjelp, blant annet i Polen og Russland og andre steder. Så jeg må si, det er jo herlig å kunne se den fortsettelsen, og det på en måte Vision Norge har gjort, både i Moldova, men også i Estland, Georgia, og Albania også. Så det er utrolig spennende det arbeidet som blir gjort. Og det var veldig spennende å høre det Anne Marianne sa her, hvordan disse pengene blir forvaltet. Ja. Det er så herlig å se, altså, hvor barn på barnehjemmet får mat, de får en seng å sove i, de får trygghet, de får oppmerksomhet, en god start på livet. Og dette betyr mer enn det vi egentlig er klar over. Så jeg må si at, og det er så herlig å kunne se da den givergleden, Svein, som partnerne våre har, og de ringer inn, eller giverne våre, ringer inn og er med og støtter opp. Vi gir jo tross alt av overflod. Ja. Så det kan si sånn, det kan være en selvfølge, men det er ikke det. For jeg må si at Vision Norge-familien har et stort hjerte. Og jeg er like imponert hver gang på hver innsamling. Og da ringer folk inn, og de gir inn, altså. Men jeg vet bare, og det har jeg erfart selv, at Herren vil signe rikt tilbake igjen. For er det noe som ligger på hans hjerte, så er det nettopp det å gi av midlene våre til de som ingenting har, og de som lever i fattigdom og elendighet. Og det er kanskje hovedsaken til at Vision Norge har så mange partnere, at Vision Norge når så langt ut, at Herren har velsignet dette arbeidet så stort. Det er fordi at det hjertet som Jan og Vision Norge har hatt for nødhjelp, og også naturligvis de andre tre søylene, da, med Israel kanskje i spissen, og frelste og at folk skal bli helbredet, det er nettopp det vi gjør i nødhjelpsarbeid. Veldig viktig. Uansett hvor vi kommer i landet, så snakker folk om nødhjelpa vi driver. Mm. At vi hjelper i Moldova, ja. Georgia og flere andre steder som vi har gitt svære trailerlass. Ja. De sier at det trigger dem. Mm. Positivt. Ja, fantastisk å snakke med de som sitter på nødhjelpa her. Sånn. Altså, det er uten unntak. Alle, det er så meningsfylt. Og det er Bjørn og Ole, ikke sant, og de andre som sitter der og jobber, eller står der og jobber. Det er fantastisk, altså. Det er ikke akkurat den beste, mest trivelige arbeidsplassen sånn sett, rent behagelsesmessig, men de ser på som så meningsfylt, for de vet at dette her, hvert plagg som kommer inn, hver ting som gis, det faller i god jord, altså, rett og slett. Folk bruker det fordi det er et behov. Og det er jo veldig meningsfullt, da. Ja, nå har jo vi har jo vært på stedene hvor det har kommet inn nødhjelp. Vi har vært i Albania, blant annet, som vi senere skal høre mer om etter hvert. Men ikke i kveld, men der så vi hva nødhjelp har gjort. Og Moldova har vi sett så mange bilder ifra, og så videre. Og så får vi da alle vitnesbyrdene etterpå. Ja. Så det er jo veldig interessant. Veldig interessant. Men det er jo på en måte en sånn, det er en sånn frigjøring, dette her, at vi kan gi til nødhjelp. Ja, det er det. Det er en frigjøring. Og vet du, Jesus var veldig, veldig oppmerksom på hva folk ga. Ja. Han satt ved tempelkisten, vet du, ja, ikke sant? Og der kom det jo folk, vet du, og ga, liksom, så folk, liksom, her kommer med tusenlappene, vet du, og legger opp i. Men det som grep Jesus i hjertet, var den fattige enken som hadde ga to skjerver. Mm. Det er jo ingenting hun hadde, hun ga alt hun hadde. Så Gud ser til hjertet, det som er så herlig, at du bør ikke være rik for å føle at du kan bli velsignet tilbake. Du bør ikke, i den forstand, at du, jeg nå har råd til å gi 10.000, for eksempel. Nei, har du råd til å gi 200 kroner, og du gir 200 kroner, ok, så ser jo Herren til den gaven like mye som han sier til en som gir 100.000. Ja. Og det er jo også veldig viktig å være klar over at har man på en måte tilgang til å kunne gi 100.000 kroner, så er det veldig verdifullt for Gud, altså. Men de har ikke noe pre i forhold til de fattige som da gir mindre. For Gud ser til hjertet, og det er det som er så herlig, at alle kan være med, alle kan gi det de har råd til, alle kan gi det de har tro for, ikke minst.
For det du gir med tro i ditt hjerte, ikke sant? Det har Gud behag i. Slik at dette er ikke noen manipulasjon, sier noe må du og skal du gi. Nei, det er opp til hver enkelt hva du vil gi. Men gi med tro. For når du gir med tro, da vil den troen gå tilbake på deg, slik at du også kan få tro for ved det såkornet du har gitt, tro for det du har som ligger i hjertet, som du ønsker å få tilbake fra Gud. Mm. Enten det er en regning skal betales, eller det er et eller annet annet. Så det er sånn det er, vet du, i Guds rike. Det er så å høste hele veien. Men på den måten så finnes det jo, vi hadde jo en sanggruppe som heter Fri Flyt her, men det blir jo litt sånn flyt. I økonomi og i alle ting vi har, så lenge vi ikke binder oss til alle tingene. Ja, det er sant. Det er ikke noe galt å eie ting, men tingen må ikke eie deg. Nei. Det er egentlig veldig bra sagt. Det er ikke jeg som har funnet på det, altså. Det er ikke noe galt å eie mye, men det du eier, det må ikke eie deg, for da blir fokuset feil. Ja. Ja, det er... Jeg er helt sikker på at du kjenner på at du skal være med. Om du står i kø på callsenteret, og du ringer, og det tar litt tid før du kommer igjennom, hold ut. Det er noen som holder ut, som skal lykkes. Så stå på. Ikke gi deg noe. Fordi at straks er telefonen ledig. Vi har mange vakter i kveld, og er veldig velsignet med det. Og det må jeg si at vi på Visjon Norge er veldig takknemlige for alle telefonvaktene vi har hatt her, som stiller opp kveld etter kveld, uke etter uke, måned etter måned. Det er fantastisk. Jeg skal bare nevne for deg, altså kommende fredag er jeg i Bostrakk Solheim forsamlingslokale på Bostrakk, borte her fra Drangedal, og skal ha en andeledes kveld der. På lørdagen skal vi ha et sangmøte der på Solheims forsamlingslokale klokka 17. Altså klokka 5 på lørdagen, klokka 17 på lørdag. Da er Bostrakk Solheims forsamlingslokale. Da er det sagt. Og så må vi da begynne å konse oss litt om vi har en liten oppdatering på gang og ting som skal skje videre før vi snakker en tid til med Ivar her. Så vi setter over til callsenteret. Ja, det er jo litt sånn herlig da å sitte sammen med Ivar igjen, som vi har jo vært i lag før og... Ikke bare én gang. Nei, det var fem år. Fem år. Nå, jeg vet at Visjon Norge den tiden her har preget deg. Ja, den har det. Altså, jeg har avsluttet min yrkeskarriere på Visjon Norge de siste fem årene av min, før jeg da ble pensjonist. Og det må jeg si at, som jeg har sagt før, det er faktisk de fem mest interessante årene jeg har hatt. Og jeg har hatt det spennende yrkesliv, for jeg har jo vært i militær og litt rundt omkring. Og jeg må si det er de fem mest interessante årene jeg har hatt, altså de årene her. Men altså, nå hører vi deg forkynne Guds ord og sitte og prate om Guds ord sammen med Jonsen her. Du snakker om sannhet, og du snakker om ditt, og du snakker om datt, som er bra. Men du var jo svært engasjert i militæret. Ja, jeg var jo militær i 19 år. Og blant annet en periode i Sør-Libanon som kompanisjef. Det var veldig spennende. Og jeg hadde ansvar for en kristenby, en druselandsby, en sunnimuslimsk by og en shia-muslimsk by. Og da var jeg ikke frelst. Så det var veldig spesielt, men det var utrolig spennende. Jeg hadde ansvar for 170 soldater. Og det året der var veldig spennende. Så det var også en veldig spesiell tjeneste, og jeg har vært i mange forskjellige stillinger i militæret, så det har vært veldig spennende. Så sluttet jeg der etter hvert, og gikk over i personalfunksjonen rundt omkring da, i enkelte bedrifter. Så det har vært et spennende yrkesliv for meg på mange måter. Jeg har jo hatt det veldig greit, økonomisk, ikke noe problem. Men det er jo ikke det dreier seg om. Jeg får si som Paulus, altså det, alt akter jeg som skrap. Egentlig. Alt akter jeg som skrap. Når jeg ble frelst i 92, så fikk jeg et nytt liv med Kristus.
fikk et nytt liv på innsiden. Alt har blitt nytt, tenk på det. Og det merkte jeg også, og da, hva betød da utdannelsen min og alt dette som da betød mye før med titler og sånt noe, men da betød det ingenting lenger. Da var det snakk om Kristus og meg, vet du. Og det forvandlet jo livet mitt totalt. Og det har vært en helt annen reise, rett og slett. Altså. Så jeg er så takknemlig til Gud for at han kunne frelse meg. Halleluja! Her sitter jeg gammel fyllebøtte. Ja. Her sitter jeg anbøtte. Ja. Han på en måte hadde mer rent vann. Ja, det kan du si. Men begge trengte Jesus. Ja. Vi trengte Jesus. Ja. Det er ikke herlig å vite at uansett hvor rik og vellykket du er, eller hvor langt nede i rennesteinen du ligger, alle trenger Jesus. Det er bare så åpenbart at de som ligger i rennesteinen, de trenger Jesus. Men han som er så vellykket i seg selv, vet du, og så stor på seg selv, og har tjener så mye penger og alt dette her sånn, han trenger Jesus like mye. Men for han er det verre å forstå det. For jeg er så pen og pyntelig, ikke sant? Så jeg kommer til himmelen. Hvis det er noe himmel og helvete, hvor kommer jeg til himmelen? Men sånn er det ikke. Det er kun frelse i ett navn, og det er Jesus Kristus. Det er ikke frelse i noen annen, kun i Jesus Kristus. Det er ikke frelse i penger. Det er ikke frelse i vellykkethet. Det er ikke frelse i det å hjelpe gamle damer over gata. Det er ikke frelse i det å være snill og god mot alle mennesker. Det vil være en frukt av livet med Kristus, det er så. Men det er kun frelse i navnet Jesus. Og det er ikke lett for vellykkede mennesker å forstå, vet du. Men hvis det er noen som ser på nå, som sitter der og er vellykket, og kanskje med pjolteren sin eller et eller annet sånt, og koser seg i et flott hus, så er Gud velsigne deg også. Men det fører ikke til himmelen. Uansett hvor populær du er på jobben, det er kun Jesus Kristus og troen på ham som fører deg til himmelen. Da må vi gi deg mulighet til å bli en kristen i kveld. Nå har du fått det veldig sånn, snekret foran deg og på en tydelig måte. En av de få gangene jeg har hørt evangeliet bli forkynt så enkelt, det ble her og nå. Og dette er så rikt. Og vi har lyst til også at du skal ta imot Jesus. Du må jo be for dem, Ivar. Ja, det må jeg gjøre. Så jeg vil be en frelsebønn i sammen med deg, og så vil du være med og be med han. Ja. Du gjentar etter meg, vet du. Og så kommer du til Gud, om du sitter med sneipen, eller om du sitter med sprøyte, eller om du sitter med noen tabletter, eller om du sitter med hvitsnippen og konjakken. Det spiller ingen rolle. Kom deg på plass, så du kan få oppleve Guds kjærlighet og nåde. Ja, vi skal be en enkel bønn. Og du ber efter meg. Er du klar? Ja, det er bra. Kjære Jesus. Kjære Jesus. Jeg kommer til deg i denne stund. Jeg kommer til deg i denne stund. Jeg ber om tilgivelse om mitt liv. Jeg ber om tilgivelse over mitt liv. Jeg åpner hjertet mitt helt for deg, Jesus. Jeg åpner hjertet mitt helt for deg, Jesus. Og jeg ber deg, kom inn og frels meg. Og jeg ber deg, kom inn og frels meg. Takk for du flytter inn i hjertet mitt. Takk for at du flytter inn i hjertet mitt. Du overtar livet mitt fra nå av. Du overtar livet mitt fra nå av. Takk for den hellige ånd. Takk for den hellige ånd. Som flytter inn. Som flytter inn. Og viser meg deg. Og viser meg deg. Takk, Jesus. Takk, Jesus. Takk for hva du gir. Takk for hva du gir. Takk for hva du har gjort i mitt liv. Takk for hva du har gjort i mitt liv. Takk for frelsen. Takk for frelsen. Amen. Amen. Amen, ja. Hvis du bare kjenner du skal takke videre, så gjør du det hjemme. Bare takk videre. I Johannes 1,12 står det fint. Alle dem som tok imot ham, ga Gud rett til å bli hans barn. I et sånt nyfrelst møte vi hadde en gang, eller i et møte, så står jeg og så leser jeg. Svein som tok imot ham, ga Gud rett til å bli hans barn. Svein som tror på hans navn. Og så i slutten av møtet så kommer en kar. Du har preket til meg hele kveld, sånn. Har jeg det, se? Jeg heter Svein, sånn. Og så ble han frelst gjennom det møtet der. Herlig. Amen. Takk skal du ha, Ivar. Takk for den linja som du har lagt deg på, og den renhårige preken din. Og måten du forteller oss Guds ord på. Herren trenger deg, og du trenger selvfølgelig han, men takk skal du ha. Bare hyggelig. Jeg kan bare si en ting, Svein, og det at hvis du ba den frelsesbønnen,
så ring inn til callsenteret eller send en SMS. Ja. For det veldig inspirerende for oss som står der og de som sitter og tar telefoner, og ikke minst for å høre fra alle partnerne at folk blir frelst. Så vær formodet, ring inn og si at du har talt med Jesus. Mm. Veldig bra. Med det sier jeg takk, Liva Kolstad. Studio 1. Med det sier jeg takk for meg herifra, og så skal vi få resten fra callsenteret i kveld. Ivar fortsetter. Ja, vi får hjelp av David Sagen også.